Politibetjent. God dag. Kan jeg se førerkort og vognkort? Takk. Politibetjent. God dag. Kan jeg se førerkort og vognkort? Takk. Bilsjåfør? Ja, selvfølgelig. Her er førerkortet og vognkortet. Bilsjåfør? Ja, selvfølgelig. Her er førerkortet og vognkortet. Politibetjent. Takk. Vet du hvorfor jeg stoppet deg? Politibetjent. Takk. Vet du hvorfor jeg stoppet deg? Bilsjåfør? Nei, jeg er ikke sikker. Kjørte jeg for fort? Bilsjåfør? Nei, jeg er ikke sikker. Kjørte jeg for fort? Politibetjent. Du kjørte 75 kilometer i timen i en 60-sone. Det er 15 kilometer i timen over fartsgrensen. Politibetjent. Du kjørte 75 kilometer i timen i en 60-sone. Det er 15 kilometer i timen over fartsgrensen. Bilsjåfør? Å, jeg beklager. Jeg var ikke oppmerksom på fartsgrensen her. Bilsjåfør? Å, jeg beklager. Jeg var ikke oppmerksom på fartsgrensen her. Politibetjent. Det er viktig å følge fartsgrensene for alles sikkerhet. Har du vært involvert i noen trafikkhendelser tidligere? Politibetjent. Det er viktig å følge fartsgrensene for alles sikkerhet. Har du vært involvert i noen trafikkhendelser tidligere? Bilsjåfør? Nei, jeg har en ren kjørehistorikk. Bilsjåfør? Nei, jeg har en ren kjørehistorikk. Politibetjent. Det er bra. Jeg skal sjekke opplysningene dine i systemet. Vennligst vent et øyeblikk. Politibetjent. Det er bra. Jeg skal sjekke opplysningene dine i systemet. Vennligst vent et øyeblikk. Politibetjent. Alt ser greit ut med dokumentene dine. Men på grunn av fartsoverskridelsen må jeg gi deg en bot. Politibetjent. Alt ser greit ut med dokumentene dine. Men på grunn av fartsoverskridelsen må jeg gi deg en bot. Bilsjåfør? Jeg forstår. Hvor mye blir boten? Bilsjåfør? Jeg forstår. Hvor mye blir boten? Politibetjent. For 15 kilometer i timen over fartsgrensen er boten 2600 kroner. Politibetjent. For 15 kilometer i timen over fartsgrensen er boten 2600 kroner. Bilsjåfør? Ok, hvordan betaler jeg den? Bilsjåfør? Ok, hvordan betaler jeg den? Politibetjent. Du vil få en faktura i posten med betalingsinformasjon. Du har også rett til å klage hvis du mener boten er urettferdig. Politibetjent. Du vil få en faktura i posten med betalingsinformasjon. Du har også rett til å klage hvis du mener boten er urettferdig. Bilsjåfør? Nei, det er greit. Jeg tar ansvar for feilen. Bilsjåfør? Nei, det er greit. Jeg tar ansvar for feilen. Politibetjent. Bra. Vennligst signe her for å bekrefte at du har mottatt boten. Politibetjent. Bra. Vennligst signe her for å bekrefte at du har mottatt boten. Bilsjåfør? Signerer. Der er det. Bilsjåfør? Signerer. Der er det. Politibetjent. Takk. Husk å være oppmerksom på fartsgrensene fremover. Ha en trygg reise videre. Politibetjent. Takk.
Husk å være oppmerksom på fartsgrensene fremover. Ha en trygg reise videre. Bilsjåfør, takk, det skal jeg. Ha en fin dag. Bilsjåfør, takk, det skal jeg. Ha en fin dag.